Faen. En ting har jeg lært meg. For ikke å bukke under, må en følge samfunnets strøm. Jeg har kun hatt én trofast venn. Jeg møtte henne for første gang mot midten av 80-tallet. Den gang veide hun 48 gram. Det sies at hun også snart kommer i king size versjon. Som alt annet. Hun er det eneste jeg har valgt å beholde fra mitt tidligere liv som simpel konsument. Med slagordet «Skaff deg en hobby» har hun fulgt meg gjennom vondt til verre siden vårt første møte. Kalde stålpoletter har balletak på deg. Hvor mye er nok? De styrer livet ditt. Det starter med dåpsgaven og ender med gravferdsstøtten. Penger? Penger er ikke noe mer enn et byttemiddel for varer og tjenester. Ekte lykke? Jeg synes synd på dem. Syke mennesker støtter seg på Gucci-sko, vaklende på veien mot en identitet. Det er deres krykker. Det var den dagen jeg ble forfremmet, jeg tok beslutningen. Den sto støtt som et spett i pannen. At jeg ikke hadde sett det før. Dette ville aldri ta slutt. Jeg ble presset gjennom en enveiskjørt tunnel mot toppen av næringskjeden. Navnet mitt, utseendet mitt, saldoen min bestemmer ikke hvem jeg er. Mine valg og holdninger styrer retningen på livet mitt. Faen. En ting har jeg lært meg. Den som blir båret av andre, kan ikke bestemme retningen selv. Når jeg ser tilbake, var jeg kun en passasjer i mitt eget liv. Bare død fisk. Følger strømmen.